Her sykkelen min. Jeg tenkte jeg skulle vise litt hva jeg har gjort på sykkelen. Skal vi se. Ja, her også sykkelen. Honda CRF 1000L 2016 modell. Kjøpt i august 2016. Her så har jeg en GPS-mount fra Touratech, som gjør at jeg kan låse Sumo GPS-en fast. Videre så har jeg veldig nydelige barrisere som jeg fikk tak i nå. Jeg skal legge ut link i beskrivelsen fra hvor jeg kjøpte det. Jeg husker det ikke akkurat nå, men de er utrolig bra laget. Hever 33 mm over normalt, og i en helt annen kvalitet enn originalen. Så har jeg SV Motec tanklock til liten tankvæske. Touratech Dry-Ride. Høy sal. Vanvittig bra kvalitet og komfort. Så har jeg Touratech fester for kassene. Touratech fester for toppboks. Bruker jeg kun med pendle. Sier seg selv hva det er, regner jeg med. Kjekt å ha når du velter. Det gjør jo aldri jeg, selvfølgelig. Og kjekt hvis du kjører på noen kvister, trær, så du ikke slår hendene, eller brekker ikke hendene så veldig fort i hvert fall. Så har jeg Touratech Upper Crash Bars. De funker greit. Kan også feste ting på dem, så jeg liker dem kontra mange andre. Og Fork Protectors der fra Kriga, det hjelper jo på. Og så har jeg fylt opp inni her, og demperen bak med nye fjærer fra Hyperpro. Over her, jeg hadde Touratech Lower Crash Bars og sånn før, men så fant jeg den her nydelige saken her. Skikkelig bellypan fra BB Offroad i Australia. Jeg legger ut link. Men den beskytter den skal, og den dekker også nok, synes jeg, rundt motoren. Jeg velger å prøve det i hvert fall. Det sparer også ganske mye vekt i forhold til Touratech sitt opplegg. Og det beste, den er helt clean under, med beskyttet, skal vi se, beskyttet skruer. Så utrolig bra kvalitet. Touratech footpegs, veldig bra kvalitet, dessverre ikke gratis. Og så selvfølgelig crème de la crème, Terminioni grenrør, eller headers som det heter på engelsk, og Termi stuss på den. Sparer ca. 5,5 kilo totalt fra originalt, og merkbart bedre drag. Og langt under tanken her så har jeg montert en boosterplugg. Skal vi se om den her virker da. Yes, det virker. Jepp. Det var det. Utrolig fornøyd med denne Afrika Twin, altså. Veldig, veldig bra sykkel.
Vi snakkes.